Potensa med brøk i eksponenten. Brøk. Det er mulig å utvide potensa til å omfatte brøkka i eksponenten. Denne utvidelsen sier kort sagt at uttrykk som A opphøyd i brøkken Marius delt på Nils egentlig er nte kvadratrot av A opphøyd i M. Definisjon. La A være større eller lik 0 være et reelt tall. La Marius delt på Nils være en vilkårlig brøk. Potensen A opphøyd i Marius delt på Nils lik nte kvadratrota av A opphøyd i Marius er da veldefinert. Kommentar. Ligning 1.293, som er denne ligninga, innebærer at kvadratrøtter kan omskrives til potenser og vice versa. Dersom ikke det står eksplisitt hvilken form som man skal bruke, så står man fritt til å velge etter smak og behag om man skriver det som brøkk, eller om de skriver det som kvadratrot. Stort sett så behersker man potenser bedre enn kvadratrøtter, så det er kanskje denne versjonen som er mest vanlig å bruke. Kommentar. Dersom vi setter m lik 1 i ligning 1.293, som er følgende ligning, denne, så får vi den litt enklere sammenhengen, altså m er lik 1, m er lik 1. Så får vi a opphøyd i 1 nte del, er det samme som nte kvadratrot av a. Og hvis n er lik 2, så får vi tilbake den vanlige kvadratrota. Nemlig at hvis vi har da sett her oppe, så setter vi her n lik 2, og her n lik 2, så får vi a opphøyd i en halv lik kvadratrot av a. Legg merke til det, når det ikke står noe der, så er det underforstått at det er 2. Kommentar. Alle regnereglene fra delavsnitt 1.6.2 for vanlige potenser, nemlig disse regnereglene, er også oppfylt for potenser med brøkk i eksponenten. Altså, disse regnereglene gjelder også når vi har brøkk. Kommentar. Legg merke til at vi i ligning 1.293, som er følgende ligning, denne, så kan vi sette m utenfor kvadratrotstegnet. Altså, vi kan skrive a i m, a opphøyd i m delt på n, er lik n til kvadratrota av a i mt, som er lik n nte kvadratrota av a opphøyd i mt. Altså, vi kan sette den m-en utenfor kvadratrota. Eksempel. Skriv uttrykket som en potens, og regn ut ved hjelp av potensreglene. Skriv svaret til slutt som en kvadratrot av følgende uttrykk, kvadratrota av 2, tredje kvadratrota av 4.
Så vi skal skrive, regne det her ut ved hjelp av potensreglene. Og da ser vi først at vanlig kvadratrot er bare opphøyd i en halv, altså tilsvarer som en potens opphøyd med en eksponent en halv. Så det kan vi si at det er som en usynlig toer som står der. Så er det tredje kvadratrota av 4. Det er det samme som skrevet med som en potens, som opphøyd i en tredjedel. Så bruker vi også det faktum at 4 er lik 2 i andre, slik at vi får 4 er lik 2 i andre. Og hvorfor var det så lurt? Jo, fordi at da har vi 2 som grunntall der, og det samme grunntallet 2 der. Og da ser vi også at vi kan slå sammen brøkkene. Og før det så ser vi at 2 ganger 1 er 2, delt på 3. Så det blir 2 tredjedel. Og da, siden de har samme grunntall, så kan vi slå sammen brøkkene. Og får 2 en halv pluss 2 tredjedel. Som sagt, grunnen til det er da at grunntallet er det samme. Det var en del av potensreglene som vi har lært om tidligere. Og da må vi prøve å skrive summen av disse brøkkene her, og slå dem sammen, og da må vi ha fellesnevner. Så hvis vi da tar og ganger med 3 opp og nede her, og 2 opp og nede der, får vi se at fellesnevner, det er 6. Så da får vi her 1 ganger 3 er 3, 2 ganger 3 er 6, og da får vi at dette er 3 sjettedel, og dette er 4 sjettedel. Og da ser vi at brøkkene har fellesnevner, og vi kan slå dem sammen slik. En fellesnevner der, og 3 pluss 4 er det samme som 7. Vi skal også til slutt skrive svaret på kvadratrot, og da ser vi at den sekseren der blir da det samme som sjette kvadratrota av 2 opphøyd i sjuende. Da er vi ferdige. Nytt eksempel. Skriv uttrykket som en potens. Regn ut ved hjelp av potensreglene, og skriv svaret som en kvadratrot av følgende uttrykk. 1 over tredje kvadratrota av 2 opphøyd i andre, ganger 2 ganger kvadratrota av 2. Da ser vi at tredje kvadratrota her kan vi skrive som 2 tredjedel. Fordi at vi har også det her oppe de andre utenfor. Den her har vi ikke gjort noe med foreløpig. Så ser vi at vi kan bruke kjelleromskrivinga omvendt, nemlig å flytte den fra kjelleren og opp. Men da må vi ha en minus der. Og nå ser vi igjen at vi har samme grunntallet 2. Dermed så kan vi ha en grunntall toer som er felles, og så alle tre brøkkene. Så må vi igjen skrive det her, så at brøkkene her var fellesnevner for å slå dem sammen. Og fellesnevneren er igjen 6, så da får vi gange med 2 opp og nede på den første brøkken, gange med 6 opp og nede med den andre brøkken, og gange med 3 opp og nede med den siste brøkken. Da er fellesnevneren 6 der, 6 der og 6 der, og vi får minus 4 sjettedel pluss 6 sjettedel pluss 3 sjettedel. Og da kan vi skrive disse fellesnevneren som i en stor brøk, nemlig 5 sjettedel, fordi at minus 4 pluss 6 pluss 3 er 5. Så ble vi bedt om å skrive det her på kvadratrot. Vi kunne for så vidt ha stoppet der, men oppgaven ber oss om å skrive det på kvadratrot.
Og da ser vi at den sjette der blir sjette kvadratrota. Altså sjette kvadratrota av 2 oppe i de femte. Nytt eksempel angående potenser med brøkk i eksponenten. Renteformelen Kn lik K0 1 pluss R opphøyd i nt kalles renteformelen, og den skal vi bare ta for gitt her. Vi skal senere i kurset vise hvor denne formelen kommer fra. Hvor, i vårt tilfelle, K0 lik 100 000 som er innskuddet, og K4 lik 125 000 kroner. Dette er samme eksempel som tidligere. Oppgave er finn renta R, altså vi skal finne denne R-en. Og igjen, vi brukte tidligere kvadratrot for å løse oppgaven, men nå skal vi alternativt løse ligningen via potenser. Løsning. Med renta R etter 4 år, så skal man altså få kapitalen K4 lik 125 000 kroner. Vi bruker renteformelen som er denne, og etter 4 år, kapitalen etter 4 år, så er det opphøyd i fjerde. Dette, den røde faktoren her, kalles vekstfaktor. Vi løser nå med hensyn på R alene. Og igjen, dette her er viktig. Regn først med bokstaver så langt som overhodet mulig. Sett inn tall til slutt. Løsning. Vi tar utgangspunkt i renteformelen. K4 lik K0 gange 1 pluss R opphøyd i fjerde. Vi skal løse med hensyn på R alene, og vi regner med bokstaver så lenge som mulig. La oss nå dele på K0 på begge sider. Da deler vi på K0 på høyre, og deler på K0 på venstre. Da kan vi stryke den K0-en mot den K0-en, og vi står igjen med dette uttrykket. For som sagt, vi ønsker nå å isolere K0. Da prøver vi å få alt det andre på andre siden, slik at vi får R alene på den ene siden. Så kommer det viktige steget, nemlig følgende. Opphøye alt i en fjerdedels potens på begge sider. Det betyr vi tar en fjerdedel av hele venstre siden, og tar altså opphøyd i en fjerdedel på hele høyre siden. Med andre ord, vi gjør følgende. Opphøyd i en fjerdedel på hele venstre, og opphøyd i en fjerdedel på hele høyre. Og da har vi opphøyd i en fjerdedel der, og opphøyd i en fjerdedel der, bruker regnereglene for potens, og får. Opphøyd i fjerde, opphøyd i en fjerdedel, da vil den fireren strykes mot den, og vi står igjen bare med den eneren opp i eksponenten. Altså, vi har bare 1 pluss R opphøyd i første, og 1 pluss R opphøyd i første, det er bare 1 pluss R. Og denne ligningen her, altså denne ligningen, er samme resultat som vi fikk da vi løste ligningen i ligning 1288, når vi brukte kvadratrøtter, nemlig denne. Så her brukte vi kvadratrot, og da fikk vi altså dette resultatet, og dette er det samme som dette. Altså, vi har løst ligningen på to forskjellige måter og fått samme svar. Til slutt så setter vi inn tall. Renta er lik K4 delt på K0 opphøyd i en fjerdedel minus 1. Det er 125 000 kroner,
delt på 100 000 kroner, som er K0, og det her er K4, opphøyd i en fjerdedel, minus 1, som gir ved hjelp av kalkulator 0,0574. Konklusjon. Dersom renta er 5,74%, da har vi altså ganget det tallet der med 100 for å få det i prosent, så øker kapitalen fra 100 000 kroner til 125 000 kroner i løpet av 4 år.